Multiplikasjonssetninga lærte vi om forrige time. Den ser sånn ut. Hvis vi slår opp på side 106, så har jeg lyst til at vi skal vite at multiplikasjonssetninga den der, det er intet annet enn et produkt mellom betinga og ubetinga. Så om dere vil, så kan dere gjerne skrive den setninga der helt klint opp til opp under her om dere vil, på side 106. Med egen håndskrift om dere vil, for rett under der, ligning 4-6, så ser dere det at multiplikasjonssetninga er et produkt mellom betinga og ubetinga. Det er multiplikasjonssetninga. Og som vi sa avslutningsvis i forrige time, fordi at vi har den kommutative lov mellom ikke bare reelle tall, men også mengder, så har multiplikasjonssetninga en speilbror, om du vil. Speilvendt bror. Og det gir opphav til en ny setning. At vi tar disse to multiplikasjonssetningene, de speilvendte versjonene, og setter dem sammen, for de var jo like. Og da får vi en ny setning som har fått et eget navn, som heter Bayes lov. Men det som er viktig, for nå blir det så mange lover her, at det kartet vi skal tegne opp på slutten av kapittel 4, som inneholder både kapittel 2 og 4, slik at vi får verdensbildet, det tror jeg blir viktig. Men kanskje like viktig er forståelsen her, at fordi at vi har denne egenskapen, så har multiplikasjonssetninga to versjoner, speilversjoner om du vil, og de speilversjonene er like. Og det gir opphav til en ny setning, en egen setning, som har fått et eget navn, nemlig Bayes lov. Og det er den setninga vi skal se på nå, på side 108 i kompendiet. 4-1-2 Bayes lov. Hvor mange har hørt om Bayes lov før jeg kom hit? Opp med en hånd. Ja, 20% kanskje. Ok, da får dere tåle litt repetisjon, regner jeg med, og kanskje dere får høre det på en litt ny måte med meg enn det dere har gjort sannsynligvis fra videregående, da tipper jeg dere har hørt det her. Ok, jeg vil starte litt annerledes enn kompendiet, og jeg vil si det at multiplikasjonssetninga har speilbrødre. Multsetning har speilbrødre. Nå setter jeg det hermetegn, for det er ikke noe offisielt navn, men vi vet hva vi mener med det utifra diskusjonen vi hadde i forrige time. Og la meg da skrive opp multiplikasjonssetninga en gang til. A gitt B, det var jo P av A og B er A gitt B. Og hva som skal stå der? B, bra. Og så ser vi på speilbroren, som var B gitt A. Så da bytta jeg seg her to. Men fordi at de var like, så kan de bytte tilbake igjen på den siden. Right? Så her var det også A gitt B. A og B mener jeg. Og da var det P av B gitt A gange P av A. Men disse her to, det er jo samme ting igjen. Right? Da er det bare A og B, A og B. Men så har de spillbrødrene. Og det betyr jo da at, ja, hvis jeg skriver opp nesten et tomt utsagn da, A og B er jo samme som A og B. Sannsynligheten av det. A og B, A og B, det er nesten like tomt utsagn som 7 er lik 7. Nesten like tomt utsagn, skal jeg si. Men det som er saken da, at den der er jo gitt ved denne.
Og den der jo gitt ved speilbroren. Bayes lov går ut på å finne den der alene og isolere den og finne denne størrelsen for seg selv. Hva gjør vi da for å få den alene? Altså, vi må få bort den karen der og bare stå igjen med den alene på venstre siden. Hva gjør vi? Ja, vi deler på P av B. Og hvis vi gjør, deler på P av B på ene siden, hva må vi gjøre da på andre siden? Det samme. Hva var vitsen med å dele på P av B her? Kansellere. Og det eneste vi står igjen med, og det eneste som overlever her, det er Er dette og dette det samme? Er dere helt sikre? Og hvis vi ser der, så står den der B gitt A. Den står litt for seg selv da, der oppe, den B gitt A. Er det samme tingen, eller er det to forskjellige ting? Samme tingen. Ja. Det bare litt smak og behag hvordan du skriver det. Og dere kan velge om du skriver sånn eller sånn. Det er det samme som om vi har for eksempel 7 ganger 2 delt på 3. Om du vil skrive det sånn, eller om du har lyst til å skrive det her som 7 ganger 2 delt på 3. It's your choice, Henry. Du kan velge. Det vi har gjort her. Se på disse to setningene her. Hva er forskjellen på disse to her setningene? Dette er begge to er Bayes lov, men hva er forskjellen? Hva er forskjellen på disse to versjonene der av Bayes lov? Den ene er A-betinga, og den andre er B-betinga. Det er rett. Men det vil jeg ha sagt her, det er at det eneste vi har gjort her, er et rendyrka navneskifte. Det er ingen djup matematikk som har skjedd her, det er et rendyrka navneskifte. Det her, derimot, det her er en veldig djup sak, ekstremt djup sak, som munner ut i det faktum, som stammer fra det faktum at eller sagt i mengde sammenheng det her er en djup matematisk sak i dette tilfellet en djup matematisk sak med mengder. Og det er en matematisk sak i forbindelse med reelle tall. Dette djupe faktum gir opphav til at vi får to speilbrødre. Og det faktum at vi har to speilbrødre, noe vi ikke har i kvantemekanikken da, i tilsvarende sak, det faktum at vi har speilbrødre gjør at vi får Bayes lov og at Bayes lov eksisterer. Dette derimot,
en rendyrket navneendring. Så dette har ingenting med matematikk å gjøre, og ingen dybde. Så la oss prøve å formulere det her på en enkel måte. Jeg vil at dere kan skrive en pil opp og ned sånn som det her. Altså, du har en boks her, og så har du en tilsvarende boks her, ikke sant? Så vil jeg at du skal skrive en sånn navneendring. Navnebytte er det. De har bare byttet navn. Altså A og B har bare byttet plass. Ja, jeg vil bare ha ett ord her. Jeg tror ikke jeg har lyst å skrive noe mer. Ett stikkord, det bare et navnebytte. Og dere er samme personene, uansett om dere bytter navn, så er dere samme personene. Men dere har fått et nytt navn. Det er ingenting som har skjedd med dere. Dere er samme person. Så det er ingen djup ting å bytte et navn. Men det her er det mye dybde i. Og hvis vi ikke har den der kommutative lov, altså den speilvente loven her, at 7 ganger 3 er 3 ganger 7, eller A og B er det samme som B og A, det gjør at Bayes lov eksisterer. Og det er djupt. Men de to versjonene av Bayes lov, her nå, det er bare et navnebytte. Det har ingen dybde. Så, det her er navnebytte. Men skal vi skrive en kommentar? Det står ikke i boka, tror jeg. Hvordan skal vi formulere dette her? Eksistensen av Bayes lov stammer fra pam, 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 pam. Skal vi skrive det? Hvor får vi plass henne? Ja, dere får sikkert plass her, gjør dere ikke at med Bayes lov. En setning får vi sikkert plass til, eller her oppe. Det bestemmer dere hva dere har best plass henne og hva dere har lyst til å skrive. Bayes lov stammer fra ja, det dype faktum, vil jeg faktisk si. Det dype faktum at A og B er lik B og A. Dette her, det ble såpass teoretisk at jeg tror vi er nødt til å ta et eksempel for å komme oss litt ned på jorda. Ok, enig? Nå er det nok dybde her, skal jeg til å si, og nå er det nok speilvente brødre. Og la oss ta et eksempel. Og da slår vi opp alle sammen på side 109. 109 i kompendiet. Det dreier seg om likviditet. Og jeg vet det er en del økonomer i salen. Jeg tror jeg har lyst til å viske vekk den her for å få litt tavleplass. Har dere fått med dere dette? Bayes lov stammer fra det dype faktum at A og B, mengden A og B, er det samme som B og A. Eksempel. Side 109. Lindorff Group AB har gjort en likviditetsvurdering av alle store og mellomstore bedrifter i Møre og Romsdal. De deler bedriftene inn i gruppa A for god likviditet og dårlig likviditet A-not. Videre deler de bedriftene inn i de som har gjennomført investeringer som forventer avkastning på lang sikt B og de som har gjort investeringer med tanke på kun kortsiktig B-not. Gevinster. Eller av helt nødvendige grunner, at de har kniven på strupen. Og i den sammenheng så har Lindorff følgende tabell.
Og jeg vil bare skrive opp veldig enkelt hva slags begivenheter vi snakker om her. A er lik god likviditet. Og B er lik også langsiktige investeringer. Jeg tror ikke jeg har lyst til å skrive opp mer enn A og B, for vi skjønner alle hva A nått og B nått er. Hvis vi igjen, da, sånn som Sparebanken Møre, det har veldig stor grov inndeling. Enten så er det god, eller så er det dårlig. Bare den ikke så enkel i virkeligheten, men hvis vi greier å løse det her, så greier vi å løse det litt mer komplisert det senere. A nått er jo da en dårlig investering, og B nått er selvfølgelig en kortsiktig investering. Oppgave romertall 1. Finn P av A. Vi skal finne sannsynligheten for at dersom vi trekker en tilfeldig kunde blant Lindorff sin kundemasse, så er det en kunde som har god likviditet. Og da er spørsmålet, hvordan gjør vi det her? Er det antall gunstige da, delt på antall mulige? Da er det sånn vi løste den forrige oppgaven. Da finner vi bare antall gunstige, det er på antall mulige, og så er vi i mål. Ja, vi trenger ikke gjøre det, sagt. Jeg vil sagt, det er helt rett, jeg vil sagt et steg lenger. Vi kan ikke gjøre det, vi har ikke annet valg her, for her er det sannsynligheten at vi får oppgitt. Eller relativ hyppigheten da, om du vil, men det er også sannsynligheten. Så her er det sannsynligheter eller relativ hyppigheter som er oppgitt. Og da gjelder vanlige sannsynlighetsregler. Da kan vi bare plusse på ting og bruke addisjonssetninger og sånn. Men da er det ikke antall gunstige delt på antall mulige, da er det en helt annen business. For antall gunstige på mulige, det er en tellesituasjon. Da snakker vi om antall. Men så her er det kommatall, kan du si. Og da er så enkelt er det ikke for å vite. Men tellesituasjoner, da er det heltall, antall. Mens her er det bare sannsynligheter, eller relativ hyppighet. Og A da, hva er det for noe her? En A-kunde. Ja, vi har faktisk, her ser du vi har gjort litt mer fin indeling. Vi har delt inn i B nått, har vi faktisk delt inn i to nye kunder, ser du, da var jeg litt rask. Det er dem som gjør kortsiktige, eller helt nødvendige. Så vi har differensiert litt, ser dere, i tabellen. Så dem som er B-nått, altså av dem som ikke gjør langsiktig, så deler vi B-nått i to. Dem som gjør det fordi de absolutt har kommet på strupen, og dem som gjør det på relativt kortsiktige investeringer. Og P av A, hva er det? Summen av alt som med A gjør. Det er jo 0,45. Pluss 0,20. Ja. Pluss 0,15. Som summeres opp til 0,80. Romertall B. P av B. Ja, det ser vi her. Da må vi summere nedover. 0,45 pluss 0,02 som er lik 0,47. Så vi ser da at det er jo de med best likviditet som gjør mest langsiktige investeringer, men det er også noen med dårlig likviditet som faktisk gjør langsiktige investeringer. Og begge disse to her er i bjørnar-kategorien. Derfor så må vi summere 0,45 og 0,02 som er 0,47. Romertall 3. P av A gitt B.
det är gitt att vi har bara B-kunder. Alltså bara dem som gör långsiktiga investeringar. Vad är då bland dem som gör långsiktiga investeringar? Vad är då sannolikheten för att det också är goda kunder? Ja, men ska vi se på Bayes lov. Den skrev vi upp här. Nej, inte Bayes lov, men multiplikationssättningar. Men vi ser då att det är den vi ska finna, det är den man spör om. Men om vi vill lösa den alene, kan vi bruka multiplikationssättningar? Men vi må dela på hva for noe. Så det här, det är det samma som PA A och B delt på vad blir det ifølge multiplikationssättningen? PAB. Men vad är A och B då ifølge tabellen? Ja. A och B är 0,45 det. Då är det på bägge. Og B da, den fant vi ut her. Det er 0,47. Og dette kalkisarbeid. Enig? Hvis oppgaven spurte om denne, Og når vi ser at den betinger sannsynlighet, så må vi tenke på de setninger som har betingelser å gjøre. Jo, oppgaven spør om dette, og hvilken setning er det som har med betingelser, for eksempel? Multiplikasjon. Den skal vi finne. Den har vi fra oppgave romertall 2. Og den finner vi bare ved å se på tabellen, oppgitt i tabellen. Da har vi alt vi trenger. Bortsett fra den ene som vi skal finne. Bra. Da har vi mål. Neida, det trenger dere ikke. Dere trenger ikke vise PAB. Men hvis dere vil gjøre det for dere eget skyld, så gjør gjerne det. Men her er det lov å gå rett på sak da. Altså det er lov å gå rett derifra og dit, uten å vise eksplisitt at vi deler på PAB og så kansellerer det og så videre. Det er dere ikke nødt til å gjøre. Man gjør det gjerne de 4-5 første gangene så dere får det i blodet, og så kan dere gå litt mer rett på sak, sånn som vi har gjort på tavla. Det er to aspekt sånne oppgaver som dette har, slik jeg ser det. Punkt 1. Det er teknisk greie å regne ut det her, finne rett setning, sette inn i kalkis og få rett svar. Det er punkt 1 i regningen. Det er det første aspektet. Det andre og viktigste aspektet kanskje er hva betyr det her, og er svaret rimelig, altså gjøre en kritisk vurdering av det svaret du har fått. La oss se på om svaret er rimelig. Altså dette her er jo 96%, det er jo nesten alle, det er ikke 100%, men det gjør man ikke langt unna. Er det rimelig at vi får et svar som er nære 1, eller burde vi forvente et svar som er nære 0, for eksempel 2-3%? Det er vi nødt til å ha et kritisk forhold til. La oss se på dette. Dette er veitsannsynligheten. Altså, gitt at vi vet B, Og hva er det vi vet når vi vet B? Hva er det vi vet da? At det er bedrifter som gjør langsiktige investeringer. Og da må vi tenke oss, og vi er økonomer her, og også logistikere, for det er et helt analogt problem kunne vært i logistikk. Når bedrifter gjør langsiktige investeringer,
Tipper dere at det kan være bedrifter som har god likviditet og god økonomi, som har muligheten og råd til å gjøre store, tunge, langsiktige investeringer, som man kanskje ikke får igjen pengene sine før om 10, 15, 20 år? Høres det rimelig ut? Jeg synes det hører rimelig ut at gitt at det er bedrifter som gjør store investeringer som de kan vente med å få avkastning på, at det er faktisk bedrifter som har god likviditet. Jeg synes det høres rimelig ut. For hvis du har et elendig likviditet, da har du nesten ikke råd til å gjøre store investeringer. Men det er noen 2% som gjør det likevel. Så jeg synes det tallet her er rimelig, at dersom du gjør langsiktige investeringer, det er i alle hovedsak bedrifter med god likviditet og god økonomi. Derfor så synes jeg det svaret her er rimelig og fornuftig. Legg merke til en ting. Hvis vi regner ut svar og bruker etablerte læresetninger, som for eksempel Bayes lov, da er vi på sikker grunn hele tiden, vil jeg si. Hvis vi ikke har støtte i etablerte setninger eller definisjoner, da er det lett å komme på tynn is, og la meg vise et eksempel. Her ser vi at de som gjør langsiktige investeringer, men samtidig også har dårlig likviditet, det er faktisk 2%. Det er faktisk 2% som faktisk gjør langsiktige investeringer på tross av at de har elendig likviditet og dårlig økonomi. Da kan ikke vi si det sånn at ja, denne sannsynligheten er jo bare 1-2%, altså 98%. Det er jo feil. Det er ikke 98% av den her nå. For at hvis de gjorde det, så er det bare at nei, det er 2% som har langsiktige investeringer, men så likevel har elendig økonomi. Ja, det er 2% av dem. Ja, da må den andre gruppa bare bli 98% da, som har god økonomi. Og det stemmer ikke. For da har vi ikke brukt noen læresetning, i hvert fall ikke brukt læresetninga riktig. Så vi ser at vi må finne støtte i en læresetning og bruke den riktig, da får vi riktig svar. Hvis vi bare prøver å tenke oss det svaret skal til å si, uten at det har støtte i en læresetning eller en definisjon, så får vi som regel galt svar. Men vi ser at her er det lett å bli fintet, da, for det at 98% virker som et fornuftig svar. Det er liksom ikke så ufornuftig det. Derfor så er det veldig viktig å ha støtte i læresetning, i dette tilfellet Bayes lov, og bruke den riktig. Skal vi ta en oppgave til her, oppgave 4. La oss prøve en omvendte, eller en speilvendte versjon. Hva betyr dette? Hva betyr dette? P av B gitt A. Hva er det som er gitt, og hva er det vi vet? Hva er det dette betyr? Vi skal finne sannsynligheten for hva? Men da har vi blitt startet litt sånn i sannsynligheten, og så blir vi startet med det vi vet. Så vi vil ha... Jeg sa jo det at vi skal starte å lese den veien og bare gå slavisk, og det er jo for så vidt riktig. Men akkurat her kan det være lurt å si at vi starter med det vi vet, og si sannsynligheten, eller vi kan jo bare gjøre det den veien, sannsynligheten for B gitt A. Sannsynligheten for B gitt A. Og det betyr sannsynligheten for langsiktige investeringer gitt god likviditet. En gang til.
Sannsynligheten for B gitt A, det er det samme som. Sannsynligheten for langsiktige investeringer gitt god likviditet. Det er lik. Ja, men da bruker vi bare en gang til da. Det er jo P av B og A delt på P av, hva skal stå her? A eller B? A, ja. Hvorfor skal det stå A her? Fordi at vi har jo bare byttet roller her, A og B. Og så bruker vi det djupe faktum at P av A og B, det er jo samme som B og A. Og her kommer det djupe matta inn I bildet. Og det er jo samme som denne. A og B er samme som B og A. Så hva den karen der? Det 0,45 som I stedet. Men P av A da, hva det? Det fant vi jo I oppgave 1. Og det 0,80. Og da får vi 0,56. Så der bare 50% grovt sett. Halvparten av bedriftene. Kjøper dere den? Spørsmål til Bayes lov. Spørsmål til multiplikasjonssetninger. Den litt vanskelig, så dette her trenger litt modning. Så om dere har fryktelig mange formler I hodet, så ikke fortvil. Vi skal gjøre mye øvinger på det her. Vi skal tegne et sånt verdenskart når vi ferdig med kapittel 4, der vi skriver ned alle setningene og prøver å få litt oversikt. For vi har en hel haug av formler fra kapittel 2. Og vi har også nå en hel haug av formler fra kapittel 4. Da skal vi prøve å samle og ta romskipet ut I verdensrommet sammen og se ned på jorda for å få oversikt. Men før vi gjør det, så har vi lyst til at vi skal gå på side 112 og se på sannsynlighetstrær. Og det mange som har hørt om sannsynlighetstrær før. Opp med han, høyt opp, så vi ser. Ja, det 30% kanskje. Ok, men da later jeg igjen da, som at dere ikke har hørt om det. Sannsynlighetstrær. Så la oss se litt på det sammen. Side 112 I kompendiet. Sannsynlighetstrær. 4, 2, sannstrær. Og her skal vi ikke gjøre det vanskeligere enn det I den forstanden at vi går rett på et eksempel som reelt for dere som økonomer da, og ikke så mye teori, for vi skjønner det bare ut fra et eksempel. Eksempel 1. Vi ønsker å kartlegge noen investeringer som gjort av fond. Gjort I fond. Fondet investerer I USA, og da ser vi det her at... Vi investerer I 75% I Nasdaq og 25% I Nyse. Og av disse 75% så går 100% inn I teknologiinvesteringer. Og av Nyse sin brøkdel så går 40% inn I teknologi. Og grunnen til at sannsynlighetstrær kommer akkurat på dette punktet, I kompendiet det at det har noe med betinget sannsynlighet å gjøre. Og det står faktisk ikke I kompendiet at det her har noe, I hvert fall på en direkte måte, da, har noe med betinget sannsynlighet å gjøre. Så det jeg vil at vi sammen skal gjøre, det
å oversette norsken der til matte. Og 75% av Nasdaq, og av disse så 100% på teknologi. Så denne setningen her har jeg lyst til å oversette til matte, nemlig å si det at P av teknologi, gitt at vi vet at det et Nasdaq, og det her kan dere gjerne skrive til høyre for den uthevet setningen her, hvis vi slår opp alle sammen på side 112, så har vi skrevet til høyre for den highlightet setningen der, sannsynlighet for en teknologi gitt Nasdaq, gitt at vi vet at det Nasdaq. Hva sannsynligheten av, eller brøkdel om du vil da, av det som går til investering i teknologi? 100%, ja. Altså 1. For gitt at det Nasdaq, så vil all Nasdaqen gå i teknologi. P av teknologi, gitt nyse, gitt at vi gjør investeringer i nyse, og ser bare på nysefondet, gitt at dette det vi vet. Hva stor brøkdel da, eller hvor stor sannsynlighet, det at vi da investerer i teknologi? 0,4, ja. Helt rett. 0,4. Derfor har sannsynlighetstrær noe med betinget sannsynlighet å gjøre. Så det kan vi kanskje spandere på å skrive en pil opp på sannsynlighetstrær og skrive sånn betinget sannsynlighet. Så det kan dere gjerne gjøre. Det tror jeg ikke står så godt forklart i kompendiet. Skriv bare en pil opp til sannsynlighetstrær på side 112. Betinget sannsynlighet. Nå skal vi i stedet for å regne på dette her med kompliserte matematiske formler som Bayes-lov og multiplikasjonssetninger, vise at vi kan også visualisere det her i et tre, der vi starter helt nederst med en rot, og så sprer det seg ut i forskjellige greiner. Og på den måten skal vi vise hvordan vi kan faktisk visualisere det her med betinget sannsynlighet, og det det i den sammenheng ofte sannsynlighetstrær spesielt hensiktsmessig. Det går også an å bruke det i andre sammenhenger. Men særlig her de bra. Så hvis vi starter helt nederst her, som startpunktet, og så kaller vi det bare USA. For hele investeringen skal gjøres i USA, og det er på en måte startpunktet, det ett punkt. Og vi skal ha en tosplitting, noe skal gå til Nyse, og noe til Nasdaq. Nasdaq, og noe skal gå til Nyse. Og da må vi se hva som var oppgitt i oppgaven, og det var der. Hvor mye av investeringene våre? Vi ser at 75 pluss 25, hva blir det? Det blir 100. Så alle investeringene skal gå i en av de to fondene. Og begge er amerikanske, er det ikke det? Så da har vi ett felles utgangspunkt. Og så har vi en to-splitting. Vi kunne hatt en tre-splitting, og nå har det bare blitt en tredje arm. Men det har vi ikke her, for det er bare Nasdaq og Nyse som aktuelle. Ok. Nasdaq-investeringene, de deles igjen i teknologi,
og ikke teknologi. Så vi kaller det bare teknologi og andre. Tekten og så andre. Og da ser vi at den går dit og den går dit. Så gitt at vi er på Nasdaq, at vi vet at vi er på Nasdaq, hvor mye går til teknologi? 100%, ja, eller 1. Hvor mye går til andre investeringer? 0. Gitt at vi er på Nyse, hvor stor brøkdel, eller hvor stor sannsynlighet er det da for at de investeringene vi gjør går til teknologi? Det blir. Så kommer det neste spørsmålet. Hva blir denne? Hvordan vet dere at den blir 0,6? Det blir 1 minus 0,4, ja. Hvordan læresetning er det dere har brukt nå, bevisst eller ubevisst? Og den sier at P av, la oss kalle det teknologi, pluss sannsynligvis P av teknologi not, det er like en. Right? Og P av teknologi var 0,4. Hva må den der være da for å skal summes opp til 1? Spørsmålet er, hvor mange prosent totalt sett av aksjene investeres i teknologi? Jo, da må vi se på det, at det som er her er teknologi. Og det her er teknologi. Kjøper dere den? Det er de to måtene vi har å få teknologi på. Så det å få teknologi på er egentlig grønn pluss rød. Og for å komme oss hit nå, hvordan greier vi å komme oss hit? Først da, hvis vi starter her, så for å komme hit, hva er sannsynligheten for å gå denne greina? Og at du også går dit. Det er. Får se, det er arket mitt, så jeg har samme notasjon. Det er 1, ja, pluss. Og den røde. Først skal vi gå derifra, og sannsynligheten for å gå dit er 0,25 gange. Og i tillegg skal vi også komme dit, og sannsynligheten for å gå denne greina er 0,25. Ja, og hvis vi skal ha det her i prosent da, sånn som her nå, og ikke sannsynligheter, eller brøkdel om du vil, her var det prosent vi snakket om, da må vi bare ta og gjøre hva for noe? Gange med 100. Og det er kalkis, og det er 85%. Neste, på tirsdagen, så skal vi gjøre det samme en gang til, men bruker læresetninger for å regne ut. Og da ser vi at både sannsynlighetstrær og regning med læresetninger, Bayes lov, multiplikasjonssetninger, gir samme svar. De to neste timene blir her sammen med dere og hjelper dere med øving 2.